Det var ikke arbeid som ga skatt til staten. Det er å si at hvis ikke du vil ha ungene i barnehage, velsigner deg her pengene. Og hvis ikke, så dropper vi å finansiere barnehage, for det får være likt. Men at voldtekt, drap og som ødelegger menneskers liv får så lave straffer at folk mister respekten for straffesystemet vårt. Du får høyere bot for å kjøre 10 kilometer for fort i dag enn du får for ganske mye annet alvorlige ting. Hvis du har et innbrudd i huset ditt, eller naboen, og ringer politiet, så har de ikke tid til å komme. Og det er henlagt med kjent gjerningsmann. Men er du litt for sent til jobben og kjører 5 kilometer for fort, så finansierer du jo utrykningen til huset ditt. Ja, men det henger ikke på greip lenger. For sosialismen har alltid blitt en politisert stat. Mens en stat som bygger på rett og galt, og en bibelsk forståelse av rett og galt, der straffes kriminelle. Og så får du lov til å tenke hva du vil. Skjønner du? Vi er i et skjebnevalg. Hele verden ler av oss. Eller gråter på grunn av straffutmålingen til masseterroristen Behring Breivik. Vi hadde noen fryktelige overgrep mot 2 unge jenter nede i Kristiansand for noen år siden. Det skjer en del så makabert. Trafficking på grunn av våre åpne grenser. Det er så mye trafficking og menneskehandel som går gjennom vår nasjonalstat. Hvor er straffene her? Hvis du kidnapper en jente i Moldova eller Ukraina, og du har en gjeng med kjeltringer som utfører massevoldtekt og slår henne halvt i hjel for å få henne til å bli et lydig offer. Og så kjører henne til Oslo som en sexinntektskilde. Da må du få mer enn 7 års fengsel og yoghurt hver morgen på de hotellene vi kaller fengsler. Og jeg er vel kanskje ikke helt der tilbake at jeg vil gå inn for dødsstraff, men det er sannelig meg ikke langt unna. Det er sannelig meg ikke langt unna. Jeg er så bekymret for den politiserte staten som har utviklet seg i disse 8 årene. Like bekymret som jeg er for det manglende straffenivået som burde vært for alvorlig kriminalitet i dette landet. Hvis du ødelegger et annet menneskes liv, så skal ikke du gå på gata og spise softis etter 3-4 år. Her har vi tenkt å gjøre en grundig jobb. Og du skjønner, da må du ikke finne på å en gang se på KrF-stemmen. For de vil jo samarbeide med Arbeiderpartiet. Men da må du putte de kristne i stemmeurnen. Fordi at vi kommer til å sette oss ned med FrP og Høyre. Det er så mye fornuftige folk i FrP og Høyre. De er like fortvilet over norske straffeutmålinger som det vi er. Og hvis vi har sittet 4 år i regjering i det landet her, så skal jeg love deg at folk begynner å tenke seg om 2 ganger før de begynner med trafficking i Norge, eller voldtar eller slår ned mennesker. 70 år gamle damer blir voldtatt i Norge i dag, og det er bare noen usle år knapt i fengsel. Men da må du ikke stemme på noe som gir mer rødt eller grønt. Da må du stemme på de kristne. For det er bare de kristne som kan gi
en borgerlig regjering til høsten. Vi begynte denne valgkampen med å si at det er bare de kristne som kan gi en borgerlig flertallsregjering. Det var sant. Men nå tror jeg faktum er at det er bare de kristne som kan gi en borgerlig regjering. For alternativet blir KrF og Arbeiderpartiet.